beskjed da. Helvetes unger. Jævla lurt du hadde med kaffe i dag. Ja, ja. Nå var jeg genistrek. Ja, 5 år siden du hadde kreft nå, Klasse. Åh. Oh. Faen, altså. Nå er det mye. Enkelt. Nå er det mye inn på denne telefonen. Oppe. Ja, skal du preke med hele verden før vi skal... Nei, men jeg må bare ta deg så faen jeg ringer hele tiden, da. Snorre nå. Snorre? Han tatuerte. Sorgen som mass. Sondre? Ja, det var en idé. Skal bare snore dreier. Velkommen til mobilsvar. Nei, men greit. Jeg har en god del ting vi skal gjøre, men vi må begynne å rydde av mer skog på tippen. Ja. Uff. Vi må hogge av. Du ser ikke helt kvikk ut da. Nei, det gjør i hvert fall ikke du er det da. Nei. Hei, Snore. God dag, god dag. Vi henger med sågningene. Ja, det var fint. Er du hjemme i morgen? Jesus, ja. Ja. Men da må vi planlegge mer på den kyrkje også, for du må lage øverste delen der oppe. Ja, men da skal jeg ta dagsturen. Skal jeg være over etter søndag, eller skal jeg... Nei, men jeg kan jo ikke... Skal jeg bestemme hva du skal gjette av da på den siden plutselig? Ja. Så vent da, som vanlig. Det går jo hele formiddagen, vi får gjort en drikk. Det er et opplegg. Nå skal vi begynne her i sø og felle treet. Så skal det bli lagt opp i dumperen. Skal vi finne til vei. Skal vi ha via forrata opp der, ser du, så må vi ha vekk skogen. Ja, ok. Fint av forrata. Ja, ok. Via forrata. Ja. Slå bolter i fjellet, så ungene skal klatre helt opp der. Klatre vekk? Ja, så det veier på deg. Jeg må jo sikre hele berget her, da. Vi har fått steinsprang og sånt. Ja. Men det er jo noe jeg må sikkert sprenge litt opp igjen, men det er jo litt tøft, da. Ja. Og så har vi sånn vi har forrettet. Klatrevegg. Klatrevegg, da, hvis det høres bedre ut. Ja. Og får jeg til miljøen min, så har jeg veier der oppe. Så ungene bare fyker over taket her, uten å bort i kyrketårnet mitt. Klask ned til Odda, og så lander du på oppsiden av grillen. Med kava. Kan de få seg en liten hamburger da. Softis. Og så er jeg ned der med strømbilerne mine, så henter de oppa der, og så serverer vi konjak og kaffe her da. Til ungene da? Nei, ja, ja. Nei, vi får is og brus, og jeg skal ha kaffe og konjak. Ja. Når vi kommer over skrekken. Ja, vi skulle gjerne hatt den før om. Ser ikke alt vekk ifra. Den. Det er godt vi ikke har mer sager. Det var jo ikke beskjed da. Helvetes unger. Det var rene mor med. Ja, han dette ned. Slip på saga. Ja. Oi, sånn. Nå har du fått ned nok. Jeg har noe ved et og nok. Hent deg nok i maskinen. Gå vekk, det driter. Løft deg opp på pista og hiver deg oppi da. Hei, Brus. Brus. Jeg er Mart. Hva tyst i dag, Ego? Du har hatt det, Ego. Jeg har funnet.